Og han jager godt å få røyka litt sigg og etter gammel. Fy faen, er det lei piper at fytt I helvete, spott og slev og drit og lort. Skjedde så mye I dag at jeg helt ør I rommet mitt. Fy faen, jeg trodde ikke jeg hadde rene klær med meg, men jeg har jo alt mulig med meg, jeg vet. Det tydelig kjeksa, jeg en kjeksa pakka I hvert fall. Men jeg lei dette beltene mine. Jeg har sikkert gått ned 10 kilo mens jeg har vært inne. Det med den. Det står av seg selv, vet du. Det henger fast I gulvet. Å fy faen! Visst har faen I gang. Det egentlig skulle gønnes at alle skulle få lov å oppleve det regnene. Da. Det da du skjønner helvete de greide å overleve før I tiden. Altså, det tøft tilværelse, da. Men jeg elsker jo å ha det tøft. Så det jo, for meg det jo kjempegreia. Dritstilig, rett og slett. Selv om det har vært knallart. Jeg har ikke lov å peke meg I tid, sant? Men se her. Å, fy faen, det godt. Mye greier her. Nei, vi har kost oss. Kost oss å kjempe for tilværelsen.